Ærede president, en av årsakene til at det har vært forholdsvis bred politisk enighet i Norge over mange år og oppslutning om enerettsmodellen, er at vi ønsker en ansvarlig spillpolitikk. Alt for mange mennesker har fått ødelagt sine liv av høy spillegjeld, av store spilleproblemer. Og det er beklagelig å registrere at regjeringen nå ønsker å gå bort fra dette prinsippet og utrede muligheten for at du skal slippe til flere internasjonale spill på det norske markedet. Det er avgjørende hvilke sider man velger i denne debatten. Om man velger å stå på siden til dem som nå ønsker å komme inn på det norske markedet, skumme fløten, tjene store penger på norske folk sine spillproblemer, eller om man ønsker å stå opp for norsk idrett, stå opp for frivilligheten i Norge, og stå opp for de mange menneskene som har spilleproblemer. Hvorfor velger regjeringen å heller stå sammen med de internasjonale, multinasjonale konsernene som ønsker å tjene penger på dette, framfor å stå opp for norsk idrett, norsk frivillighet og norske spilleproblemer? Ærede president, regjeringen den står sammen med de frivillige. Vi kommer til å være en stor garantist for at de frivillige organisasjonene, også i årene som kommer til å få gode rammevilkår. Det er ingenting lenger skjul på at dette med en viss liberalisering av lotterimarkedet, det har vært et stort politisk skille i Norge mellom den forrige regjeringen og denne regjeringen. Og vi mener oppriktig at vi åpner opp for eksempel postkodelotteriet og gir de tilgang til at de også kan være på dette markedet, så skal det være med på å generere mer penger. Vi mener at vi vil vel jobbe med nå for å finne frem til en måte som gjør at det ikke det norske spillmonopolet da settes i fare, og at det da er muligheter for at man kan få flere private lotterier som kommer på markedet. Jeg minner om at dette postkodelotteriet som det refereres i, dette har vært på markedet i Sverige en stund, og har vist gode resultater, og det er også et veldig velkjent lotteri.